forstår Norges lover. Straffeloven har ifølge lovdata 31 kapitler. Første kapittel handler om straffelovens virkeområde. Andre kapittel handler om legaldefinisjoner av ord og uttrykk som blir brukt i denne loven. Når en skal tolke en paragraf, er det derfor ikke fritt frem hvordan den skal forstås. Lovens første og andre kapitler forklarer oss når loven skal og kan brukes, og definisjonen av ord og uttrykk i loven. Ikke nok med det, ofte må en inn i forarbeidene til loven finne ut hva er hensikten bak hver paragraf. For nærmere fordypelse må en lese stortingsmeldinger hvor det står side opp og side ned om hvilke ord og uttrykk som skal legges til grunn for forståelsen. Hvilke momenter for hvert ord eller begrep eller emne. Samt om det er åpen for bruk av skjønn eller ikke, og fordelingen av vektleggingen av de ulike momentene blir også beskrevet. Hver paragraf forklares grundig. Så mye må en kunne for å forstå bare én lov i grunnloven, straffeloven. Norges lover har flere hundre sider med lover og paragrafer. I Norges lover finnes det også paragrafer som er opphevet, som kun har vært gyldige en bestemt tid eller blir erstattet av andre paragrafer. For å forstå straffelovens paragrafer fordyper vi oss så mye for at vi ikke skal misforstå hensikten med en paragraf og sette grunnlag for feiltolkning som kan føre til at noen blir straffet uriktig. En jurist må sette seg grundig inn i dette for å hjelpe et enkeltmenneske som ikke har forståelse for dette. Og dette er bare én av flere lover i grunnloven. Nesten 99% av befolkningen har gått på skole. Det finnes ikke analfabeter her i Norge, heldigvis. På tross av denne forståelsen av Norges lover, er det flere journalister, politikere, enkeltmennesker som tar en bokstavelig tolkning av Koranen og sier «dette er islam». En lov som mennesker lager, straffeloven for eksempel, er så vanskelig å forstå at vi trenger skyndig hjelp av en jurist. Mens en lover fra Koranen, som er skaperen Gud sitt ord, sine egne setninger og vishet, tror vi at de kan forstå med en bokstavelig forklaring. Selv om Koranen er på et annet språk enn vårt opprinnelige språk, tror mange at de ikke trenger hjelp til å forstå den. Så når vi er totalt avhengig av den som oversetter, er flink til å oversette slik at det blir helt korrekt forståelse på norsk, siden arabisk er jo det som er Koranens språk, vi vet med hånden på hjertet at et hvert menneske med lite samvittighet kan snu et hvert budskap og presentere det som det totalt motsatte, og dermed gjøre om det ekte budskapet, slik at det ikke er sant lenger. For eksempel en oversetter. Det vet de som jobber med tall og statistikk også. Politikere bruker jo slik for å bortforklare store tall og små tall til fordel for sitt parti. Vi har et ordfattig språk. Det norske språket er ikke så rikt. Dersom vi sammenligner med arabisk, kan samme ord ha opp til flere betydninger ut ifra hvordan små forskjeller i hvordan det skrives. Ikke nok med det. Det arabisk skriftspråket Koranen er skrevet på gammelarabisk i tillegg. Dermed må ord forstås ut ifra den tiden den ble sendt til profeten fred være med han. Å kunne arabisk slik det er i dag, er ikke nok for å tyde en setning fra Koranen. I tillegg så bruker Allah ord og uttrykk fra Allahs perfekte vishet, som vi ikke kan forstå på egenhånd dersom han ikke forklarte det til profeten fred være med han. Og alt i Koranen er ikke forklart så nøye, så vi må sammenligne med hva profeten fred være med han faktisk gjorde i praksis. Profeten fred være med hans sunna, hans liv. I tillegg til dette har Allah brukt poesi i setningen i Koranen. Så er det jo det da, at poesi på gammelt arabisk er mer utfordrende enn poesi i dag. Noen setninger i kapittelet i Koranen er erstattet med andre scener i profeten fred være med hans sitt liv. Noen paragrafer er tydelige å forstå, andre er uklare og vage, og vi må se på hva profeten fred være med han har gjort i disse tilfellene. Det er umulig å forstå Koranen riktig uten skyndig hjelp fra noen som kan alt dette. Ut ifra hvordan vi vekter Norges lover, hvor vi ikke tør si noe uten at en jurist med en 6-7 års utdannelse i ryggen har sett på alle sider av saken, hvordan tør vi da påstå at vi forstår hva islam sier om noe uten at vi har satt oss inn i disse lingvistiske forståelsene bak hele språket den Koranen er lagt i?
Det jo ren analfabetisme da å påstå at vi vet hva islam på bakgrunn av en oversettelse av en person som ikke vet om oversetter forandrer oversettelsen. Ikke spør vi ekspertene på området. Ikke prøver vi å lære fra noen som forstår Koranen slik en jurist forstår Norges lover. Vi totalt avhengige av en oversetter sin etikk, da språket totalt forskjellig fra vårt eget språk, og vi kan ikke overprøve det som står forklart i oversettelsen. Likevel tror vi at vi vet hva islam står for. Jeg begynner å tro at mange redde for at islam sant, så de tør ikke å prøve å forstå den. Det nesten som å vite at det kommer en storm, likevel ikke lære mer om hvordan man skal beskytte seg fra stormen. Ikke særlig klokt om man ønsker å beskytte seg fra stormen og dens ødeleggelser for seg selv og sin familie. Måtte Allah gjøre det enkelt for oss å forstå Koranen, for muslimer og for ikke-muslimer. Og spesielt, ikke stol på det andre sier, for det handler om intensjonen bak det de sier. Det enkleste å forstå Koranen utifra dens reelle språk, som arabisk.